Gard Kristiansen, du skuffet over 0-0 I toppoppgjøret mot Drøbak? Nei, overhovedet ikke. Jeg synes vi legger en god, solid dose med innsats ut på her. Men vi gikk jo for seier, så vi gjorde grep I andre omgang og la om to ganger der til mer og mer offensiv formasjon. Jeg synes jeg vil få litt trykk på dem I andre omgang, men blottlegger oss litt sånn at de får konteringer. Men 0-0 jo isolert sett et bra resultat mot, mot de som leder på bortebanen, selv om vi absolutt burde ha gått også vunnet da, for å komme enda tettere på Drøbak. Burde dere skapt flere målsjanser? Jeg noterte kun to sjanser, og det var I de fem siste minuttene av første gang. Vi visste jo at Drøbak er vanskelig å skape målsjanser på, så det var litt det jeg savnet I kampen, var at vi var enda litt mer giftig inne på deres tredel. Det pleier vi egentlig å være, så det ble litt urytmisk, og vi kom ikke helt I de gode innleggsmulighetene som vi pleier å gjøre. Så det var et lite savn, men... Det litt tilfelligheter også, føler jeg også at ikke vi ikke kommer til enda større sjanser der. Men fire poengs forsprang opp, eller Drøbak har fire poengs forsprang, har dere noen sjans? Ja, absolutt. Det flere poeng å spille om, så mulighetene jo absolutt der. Altså, vi som har vært med fotball lenge vet jo at alt kan skje, selv om de I førersetet. Så... Det kan egentlig bygge begge veier, det. At, kanskje de føler at de kan gå til en av de får en falsk trygghet med at nå har de fire poeng og fått unnagjort den kampen her. Så vi kommer til å stå på helt inn, vi. Så vi uansett strålende fornøyde med den sesongen vi har levert nå med et budsjett på 600 000. Det står I respekt av det vi har fått til med de pengene.